se på de gamle bilene. Ikke? Ja, men jeg er klasse. Thank you.
som et av de mest dramatiske og underholdende I gaten I Lillestrøm. Det jo varm I øvrigt.
Det är billigare. Det är samma. Ni gör det. Thank you.
kveld. Jeg har lyst til å kose deg med oss. Nei, du skal ikke ha noe der. Nei.
bedre igjen. Vi får ut hva konkurransen og ute. Men nå vi I Lillestrøm da, ikke utkommet.
The clouds of Det den der Alta-bilen.